for i dag? Det er en spesiell busstur veteranen Sigmund Skeie gjør seg klar til. Etter å ha vært bussjåfør siden 1969, har 74-åringen fra Avaldsnes sin aller siste dag på jobb. Sigmund, nå kjører du ut av portene til bussterminalen på Reglamyr for siste gang. Det er din siste arbeidsdag. Hvilken følelse sitter du og kjører med nå? Nei, en blanda følelse jeg kjører med, men det skal være godt også. Når du har kjørt i 52 år, så er det vel på tide å gi seg. Morgen! Nå til dags må passasjerene gå inn bak på grunn av koronaen. Du får ikke helt den samme kontakten med passasjerene lenger. Samler seg godt det? Ja, det samler jeg veldig. Jeg synes det var kjekkere å gjøre når vi fikk passasjerene inn fremme og sier god morgen og sier ha det til dem. Det er veldig godt kjent med passasjerene. Hva er det med denne jobben du har likt så godt? Nei, det er miljøet. Vi liker å kjøre, og kollegaene er veldig, veldig koselige kollegaer. Hei, hei. Ja, ja. Siste dag, eller? Siste dag. Å, fy flaten, mann. Det er ikke fotballsesongen noen ting. Sigmund i bu også. Hvordan tror du det kommer til å gå med når han skal pensjonere seg og slutte å kjøre buss? Han kommer til å gå på veggene i meg, tror jeg. Stakka kona. Vi får det ikke lett. Ja, her i pauserommet har dere kost dere mye, Sigmund. Det blir et savn, dette mistet det sosiale her, Sigurd. Det gjør det, altså. Vi må si det. Det blir et savn. Helt spesielt når han har noen sikkerheter og Kjell Jønneboget, og da er det action. Da koser jeg meg. Så dere to karrene har kjemiene, altså? Ja, det kan man si. Jeg vil påstå det. Hvordan vil du beskrive han som person og som sjåfør? Nei, dyktig sjåfør, lojal og møte opp når han skal. Person, sier han, er det sånn garp i han nå? Han er ikke sånn helt sånn. Hvordan slår det ut i hverdagen? Ja, sier det. Det er jo ikke sånn som er verdt å si på TV. Altid. Du måtte vel uansett hatt din siste dag i dag, du, Sigmund. For jeg forstår sånn at busslappen din, den går ut ved midnatt. Den går ut ved midnatt, ja. Så jeg måtte uansett gitt mye i dag. Så det... Det er løy å gi den fra seg, kanskje? Ja, det er jo det. Jeg tror det er veldig løye. Men sånt er det. Jeg kunne jo tatt et år til der, men da... Nei, jeg har tatt den rette avgjørelsen. Hvis du tenker tilbake på episoder du har vært oppe i, er det noe som renner deg i husene umiddelbart? Ja, det var vel oppgaven i 81. Vi hadde sånne småbusser vi kjørte til Hydro da, skiftbusser som vi kalte det på. Så var det en episode da, at vi kom på toppen på Brunner, så syntes jeg bussen begynte å bli så løyen. Akkurat så lettet, så trødde jeg på bremsen, og så datte han ned igjen på veien der. På toppen av Brunner? Ja, på toppen av Brunner. Så satte jeg en kar der og pekte med meg, men... Etter den tid så satt han aldri fremme. Jeg så ikke mer til han fremme. Han satt helt så bak. Så det var orkanen som fikk hele bussen til å lette fremme? Ja, lufta han opp fremme. Neste dag så var jeg brun og stengte der. Hender det at folk kjører i bussluser her på Fjellmyr? Det er akkurat det vinner. Det har ikke vært så mange nede i Bøndel ved Varefjell. Har det vært en del som har vært nede, ja. Du er av dramatikk ellers utenom denne orkanen på 80-tallet. Hva husker du? Nei, det var en som tok køletak på meg da. Når jeg satt i Kopparvik, så kom opp hvis jeg ikke ville betale. Så når jeg sa at jeg skulle betale, så ble jeg så sint og var i bakrus der. Så hoppet han på meg og tok køletak på meg. Så heldigvis så satt jeg bare fremme og fikk grabba han i natten og fikk hive han ut da. Så gikk han og fant inn svære steinen der og heiv i de fremdøra der da. Før jeg klarte å kjøre vekk. Litt av hvert å komme opp i, altså? Ja da. Jeg har vel vært veldig, veldig heldige. Jeg har ikke hatt noe uheld eller så voldsomt eller noen ting. Skademeldinger og sånt, det vet jeg nesten ikke hvordan jeg skal fylle ut. På de 52 årene så har jeg ikke hatt noen alvorlige ulykker. Hvor er huet med henne? Og den sjåførhuet, den er ute i gangen. Ute i gangen, ja. Med Himmelsson Sigmund på Hetlandsfeltet på Avaldsnes. Det var stas når vi fikk sånne huer når vi kjørte i NSB. Da
Er det striper og greier, ja? Ja da, når vi begynte i NSB så var det ikke striper på de, men når vi ble fastansatte så fikk vi 2 striper. Så da ble det steil på det? Ja, da så vi lyst på tider. Du har funnet frem noe her i stua di, gamle avisutklipp. Jeg vet jo at du er gammel keeper på Avaldsnes, så det ser vi at klippen er preget av her. Du må fortelle litt hva vi ser. Her er det på gamle Skjeiebanen, ser jeg. Ja da, her spilte vi med flekk i fjor. Og tapte dessverre 3-1. Så her har vi Avaldsnes-gjengen på 70-tallet. Det var i 1970 dere rykte opp i 3. divisjon. Det er vel 2. divisjon nå? Det ble 2. divisjon nå, ja. Da rykte vi opp. Og det var på Åkra. Vi spilte i et forferdelig dritt. Full storm nesten. Så bare ble omtrent blåst i mål. Det var aldri snakk om noen klubbskifter på den tiden. En var lojale mot moderklubben. Ja, jeg var det. Jeg var aldri snakket om å bytte klubb. Det var liksom Avaldsnes. Det var klubben min det. Du spilte på Haugesund stadion nå, ser jeg. Ja da, vi spilte Karmøy-laget mot bylaget. Hvor gammel var du på det bildet der? Nei, jeg tippet jeg var vel ca. 15-16 år. Ja, du var strengt at det ikke er lov å spille A-lagsfotball da. Hva gjorde du da? Nei, vi hadde legekort i de tida, så vi måtte vise til dommeren, og da hette jeg aldri Sigmund Skjeie. Jeg hette noe helt annet. Det var ingen som oppdagte det før vi spilte den kampen på Haugesund stadion. Da var det en dommer som kom bort og ga beskjed at han ville ikke se meg på banen før jeg var blitt 18 år. Ja, var du 18 på dette bildet her, eller? Ja da, da var jeg 18 år. Da hadde jeg lov til det. Hva var styrkene dine som keeper? Du var flink til å hyse, ser vi her. Ja da, jeg var vel ganske god i feltet da. Hva kamp er det dere har spilt eller skal spille her? Inne i Stavanger. Jeg tror det var imot havdyr. Det var rett etter at de fikk fergebilder, det? Ja, det var rett etter. Det var på 70-tallet, kan jeg tenke meg. Her har du et lagbilde som jeg drar kjensel på. Du var trener for guttelaget Avaldsnes, så det var jo hjemme deg og med. Ja, jeg var trener i 2 år. Og det var en kjempefin gjeng. Da var vi i Oslo på Norway Cup da, i 1980. Så det henger på veggen fortsatt? Ja, det henger på veggen kjellernedgangen, så det ser jeg på titt og ofte når jeg går ned i kjelleren. Så det... På det bildet der borte var det enda mer folk. Hva gjeng er dette? Jeg var på OL på Lillehammer. Det var jeg i 5,5 uker. Vi kjørte på presse. Det var godt og vel 120 sjåfører og 100 busser fra NSB biltrafikk. Hvordan var denne opplevelsen? Det var jo et utrolig OL. Ja, det var helt fantastisk. Jeg var inne på sammenligning om kveldene og kikket litt. De snakket om gågata, men dette ble stågata på Lillehammer. Så vi sto i stampe hele kvelden. Så det var en god og fin opplevelse, så den var kjekk å være med på. Ja. Kaffe. Ja takk, det er serviceer i dag, men om morgenen så får du kaffe på senga. Da er det jeg som får kaffe på senga. Ja. Serverer du kaffe på senga hver morgen? Hver morgen får du kaffe på senga. Klokka 8:30 så kommer jeg med koppen og gir henne kaffe. Ja vel, hvordan er det å få husbonden hjem nå på heltid etter all denne busskjøringen? Jo, det er jo flott det. I alle fall når jeg får kaffe på senga hver dag, så gjør jeg det. Jo da, nei, han er jo kjekke kar, så det er jo kjekt å ha han hjemme på hele tiden, det er jo det. Jeg forstår det sånn at det er den faste plassen han sitter på der nå? Og ja da, han har full utsikt her over Bøvågen og Karmsundet og skipstrafikken og hele greia. Så hvis jeg er i tvil av hva båt er som går, så tar jeg opp telefonen og så ser jeg hva båt er, og så har jeg flyradar, og hvis flyet fyker høyt og sånt, så ser jeg hva flyet er. Og det flyet der, det kommer jeg fra Doha og skal til New York. En nysgjerrig fyr? Ja da, han liker å følge med, så det er jo kjekt det da. Ellers er han jo voldsomt opptatt, så det er ikke sånn at han setter seg ned i en stol. Han sitter jo ikke sånn hele dagen, heldigvis. Han er opptatt når det blir vært å være ute i hagen, og så får han ut der. Og så hjelper han ungene med hvis de skal male hus eller lage terrasser eller et eller annet, så er han der. Og så er han jo på Skjeie og med der, og er vakt på kamper og når det begynner og alt sånt. Så han har noe å henge fingrene i like heller. Det er jo et under at han har tid å jobbe alle disse årene. Ja, jeg synes egentlig det, av og til. På alle disse årene du har kjørt, hva er de største endringene i yrket? Nei, det er vel busspartiellet som har blitt så... Det er jo blitt helt fantastisk i forhold til de første bussene jeg kjørte. Det var jo høyre kjørte. Du satt på høyre siden, ja? På høyre siden, ja. Og så var det manuell gir med svære girspak. Så det var en stor forskjell nå å komme opp i de
dette nye her, det er jo så kommer til himmelen, kan du si. Jeg husker første gangen jeg fikk en buss med servostyring på, så holdt jeg på å kjøre forbi på. Jeg tok for hardt i rattet, og det straffet seg litt. Jeg holdt nesten på å kjøre i grøfter, for jeg trodde jeg hadde en buss uten servostyring. Det var... Du, det der med at bussjåførene alltid har så godt humør, så de synger i sangen, stemmer det? Ja, jeg prøver så godt jeg kan å være hyggelig, men det er ikke alltid du har like stått opp på rette fot du heller. Da. Jeg står opp klokka 4:30 om morgenen og holder på til klokka 3 om ettermiddagen, så det er ikke alltid du er like spreke da, men jeg prøver så godt jeg kan. I dag har du god følelsen? I dag har jeg god følelsen, ja. Ja. Her har vi gamle guttene på Skeie. Her møtes de hver bidige dag. Jon Magne Snørteland igjen, han kjenner Sigmund godt. Hvem har flest dagkamper på avasens av deg og Sigmund, Jon Magne? Meg. 460 kamper, cirka. Og du stoppte på, Sigmund? 382. Ja, bitter. Du, hva vil du si om han, Sigmund? Hva er det så spesielt med han? Det er en fin mann, vet du. Han spilte både ute og i mål. Vi hadde en kamp med Sauda her oppe, og vi fikk en frispark fra Sio på senterlinjen omtrent. Og Sigmund smelte han rett i mål, og hadde jublet fra mål, men så var det indirekte frispark. Så ble det dødball. Jeg husker du det, Sigmund? Ja, jeg husker det nå. Jeg spilte noen få kamper ute der, men... Kristian, hvis du skal beskrive han, Sigmund, som type, hva vil du si? Jo, jeg kjenner han Sigmund ifra når vi spilte den røvisnes. Jeg satt der på fjellet, og han i mål. Jeg oppfatter han som en god kamerat, og han står på for Avaldsnes idrettslag som bare det. Det er en viktig gjeng for deg, dette, Sigmund, forstår jeg? Ja, det er en veldig viktig gjeng, dette. Jeg ser frem til dette når vi skal få begynne å gå med tittere opp og snakke med dem, og ha det veldig koselig der oppe. Jeg håper vi gjør en skikkelig kjempe. Ja. Stima også her, vet du. Så det er kjempefølgelig. Alle regler fullt. Nå skal han få hilsa på Jonan Riese for første gang her. Hallo. Hyggelig. Hyggelig. Hei. Rett å se deg. Jon Arne, du har ikke bruk for en rutinert keepertrener eller et eller annet sånt som det? Han er jo høyere enn de jeg har da, i hvert fall. Det er jo et steg. Men jeg vet ikke om han er så bøyelig og rask i bevegelsene. Hanna, du kjenner Sigmund godt. Hvordan vil du beskrive han? Nei, han er jo en humørfull mann, og det er alltid kjekt å komme opp og ta en prat med han, eller møte han på butikken. Ja. Du brenner mer for damelaget enn for herrelaget, Ava, selvfølgelig, Sigmund. Ja, jeg gjør jo det, da. Jeg gjør det. Jeg må si det at det jeg har fulgt mest opp gjennom de siste årene. Ja, og han er jo favoritten. Ja, det må si det. Han har ordet med hele tiden, og det er alltid kjekt å treffe med henne. Ja. Unge Riese her, har du tro på han? Ja, jeg har det. Jeg har tro på. Ok, men da får du ha takk for turen, Sigmund. Takk for turen, ja. Flott.